For det er det med offentligheten, og det er det. Også et annet eksempel er jo Anna Rasmussen, mamma til Michelle, som jeg kritiserte i sin tid også for å eksponere barnet sitt. Mm. Hvor hun da også svarte med en gråtevideo. Ja. Og da vikker jo sympatien automatisk i hennes retning. Og da, men da mener jeg, altså, men det er ikke noe, altså, det er ingen som, hvis hun synes den kritikken jeg har, så er ingen som, det er ikke noe menneskerett for hun å ha den mamma til Michelle-bloggen. Mm. Hun kan bare begynne å jobbe med på kundeservice på Telenor, hvis hun vil det. Men når hun fortsetter å stå i den, for å ha oppsidene, det er derfor hun er der. Hun har oppsidene, vil ha penger, tjene millioner, da må hun også stå det nedsidene. Definitivt. Altså, det er bare sånn, det er jo, personlig synes jeg er forkastelig å bruke barn i sånn, til egen vinning. Så det har jeg en stor greie med selv, at man, uten at jeg kaster meg ut i sånn, debatt på det, men det synes jeg er sånn, rimelig ukent å bygge egen karriere og bygge egen vinning og få den her all den eksponeringen gjennom å bruke sine barn som da ikke får lov til å tenker jeg, lage sine digitale liv før de, jeg synes de, liksom, de skal få lov til å begynne selv når de er 15-16 år og da bør de ha en blank slate, altså det bør ikke være det bør ingenting om, ja. Om meg som en ungdom på internett fra før og foreldrene mine ikke har lagt ut noen ting, det mener jeg på en måte er rettferdig, og der tror jeg vi kommer til å se sånn veldig interessant tid om et par år med barn som blir myndige, og så bare ser at faen, altså foreldrene har eller familie, et eller annet, whatever da, at livet deres ligger ute på internett, og det kommer til å få konsekvenser, for det er en jævlig kjip måte å starte sitt digitale liv, hvis man i hele tatt vil ha et digitalt liv. Ja, for det med i tilfelle med det konkrete eksempelet der også, som jeg mener er ganske uskyldig, jeg la ut, var jo hun hadde en post med feiret bursdagen til datteren sin. Mm. Og da sto det, Michelle fikk det største ønsket oppfylt. Da tok jeg skjermbildet av det, og så la jeg ut det som jeg mente ønsket hennes. Endelig en bursdag hvor mamma ikke bruker meg til å tjene penger selv. og da kommer dagen etterpå, så kommer blogginnlegg. Hva har jeg gjort deg, Mads Hansen? Med grinevideo. Og da kommer alle følgerne hennes mot meg. Ja. Og da også er det da, fortalte hun da, la ut en sak om en person, influencer, som ble mobba i et annet land og tok livet sitt. Og da gikk det så langt at plutselig får jeg meldinger fra folk, hvor folk tror at jeg hadde mobba noen til å ta livet sitt. Mm. Morder, sier til meg. Ja, akkurat. Og da hevder hun til og med, folk vet like mye om dine barn, Matt Hansen. Så jeg, først så kaller du bloggen din for mamma til meg selv. Folk flest vet ikke at jeg har barn. Mhm. Og det, bare, altså, det var det jeg skrev, og det da ble nyhetssaker, grining, jeg er mobber, Isabel Rad slang seg på, og da hun skrev innlegg, Mads Hansen, Norges største mobber, mm-hmm. på bakgrunn av den saken der. Akkurat, ja. Som jeg mener er en berettiget kritikk, og ganske uskyldig, liksom forkledd som en slags vits da.